Hej, hun ser nu. Jeg skal vise det. Har du hørt om hockey? Ja, jeg tror det altså. Jeg tror det. Har du hørt om sporta? Sporta? Har du hørt om Dian Clansen? Denne her, hockeygulla, brukte akkurat Dian Clansen. Han brukte akkurat denne. Akkurat han brukte den. Til meg her står det alle gangene. Her står det alle navnene. Og jeg fikk den på bursdagen min. Akkurat den han brukte. På bursdagen min så var det akkurat en Spartakamp. Så... Den er fra Sparta. Sparta. Ja, ikke godt bakke. Seriøst. Seriøst bakke. Her har jeg. Det var egentlig hele videoen, jeg skulle bare vise til hockeykølle fra ekte Dian Clansen på Sparta Amfi. Ha det bra! Takk for å se på! Stjern en like hvis dere liker hockey! Like it, okay, hockey. Ja, men ok. Så ha det bra. Eller sømme ikke hvis du gjorde det. Ja, eller min venner dine og alle dere kjenner. Så ha det bra. Pfff.